Aldri på mine 30 år innen friluftsliv har en langtur vært mer kjærkommen enn denne. For det er jo ingen hemmelighet at covid-19 har preget både hverdagslivet og friluftslivet etter utbruddet i januar 2020. Det lå jo i lufta at hele turen kunne gå i vasken nettopp på grunn av denne pandemien. Så det er en ekstra spesiell følelse å vite at et nytt eventyr endelig er i gang. 2 ukers villmarksopplevelse som skal deles med min gode venn Håvard. Etter mer enn et år med planlegging, innkjøp av utstyr, studering i timesvis av kart med best buddy Paul på telefonen, og nå også 4 måneder med hjemmekontor, så var dagen her. Usikkerheten som han har kjent på i månedsvis om turen faktisk kunne gjennomføres, begynte sakte å skli av skuldrene. Snart skulle vi få en pause fra en helt forandret hverdag. Jeg så enormt frem til å møte Paul og Eivind på flyplassen i Alta. Snart skulle turen faktisk starte. Hallais! Halla. Hallo med det? Kan du gjøre sånn da, kanskje? Ja, jeg kan det nå. Jo, jeg har så lenge siden. Ja, hyggelig å se deg. Ja, det er mange år siden nå. Ja, herregud. Ja, da er vi på hytten til Mosquito Air. Her har vi blitt tatt superbra imot. Så ja, rett og slett fantastisk. Tatt imot av mora til daglig leder. Da 1 kilometer cirka den veien ligger Sjøflyhavna. Nå har nettopp flyet gått opp for gang nummer 2 i dag. Og vi er usikre på om vi er nummer 3 eller 4. Men vi gleder oss. Vi har spist frokost i hytta, pakka, og ja, står nå bare og gleder oss og er spente. Finnmark, den berømte myggen, det berømte fisken. Packrafting på en sjelden besøkt elv. 14 dager med minimal kontakt med omverdenen. I den siste ekte villmarka vi har igjen i Norge. Ikke minst sjøflytur for første gang. Så spennende. Forventningen var nå stor til mitt første møte. Med myggen, fisken, elva og ikke minst naturen i Finnmark. Jeg synes det var helt rått det altså. Det her var fantastisk. Da skjønner man jo på en måte hva slags områder dette her er. Det går bra. For en luksus! Yo!
Looking good, man! Takk. En kort recap av dagen. Og for en dag, altså. Endelig på tur. Kjørt sjøfly for første gang. Utrolig spennende. Det kilte i magen hele flyten, faktisk. Det å komme inn over området og se de andre vannene lenger inn på vidda, som jeg har besøkt mange ganger gjennom årens løp. Det er fantastisk. Og så lande her da, og finne en helt nydelig camp. Vi fikk opp tarp i rimelig sterk vind, og Håvard fylte bål, så det var bra. Der ble vi sittende i hvert fall 3,5 timer ved bålet. Under tarp, mens det blåste friskt. Og tåka den lå tjukt. Regn fikk vi jo. Men som alltid så koser vi oss. Nå er klokka blitt 10, og vi har begge gått i telta. Det ble skikkelig surt ute. Så nå er det bare å få seg litt kveldsmat, spise, og ut og tømme tanken for siste gang. Så er det inn og krype på seg. Buddy? God morgen. Er det sivsaveren? Jeg lover at det ikke skal bli noe vane å vekke deg på tur. Men jeg har et lite plaster på såret. Jeg har varmt kaffevann klart. Jeg kan bare krype til korset at det var litt kjønnslig, som vi sier her i nord. Hva synes du har vært en grei start? Det ble jo litt annerledes da, men har det vært ålreit på år? Det har vært nydelig. Helt fantastisk. En magisk start når vi kom ned hit. Og fikk opp tarpen og kom oss under tarpen og fikk fyrt opp bålet. Helt rått at du klarte å få opp den tarpen her i går. Med det vinden vi hadde da. Se på det der da.
Jeg vil jo se best buddyen for jomfrurøya si. Ja, står jeg og fisker i en av kulpene som på vei ned fra, nå sier jeg det sikkert ikke riktig, ja. Så hører jeg han Håvard i lysfrasta der nede. Kan det tyde på at han har fisk på også? I så fall jo det utrolig moro. Han her for første gang, så jeg unner han så sinnssykt å få fisk. Det noe andaktig ved å være her. Dette vannet har jeg sett fra 2-3 andre vinkler før, fra motsatt side, rett over, oppi noen sider. Jeg så ned på vannet her på 90-tallet, og for 2 år siden så helt til høyre her inne i innerste tarmen fylte vi vannflaskene våre. Når vi da hadde vi gått fra og var på vei mot. Nå jeg på motsatt side for første gang, og nå skal jeg fiske her for første gang. Når det gjelder rennende vann, det ikke noe som på et så mystisk vis tiltrekker seg oss begge mer enn fosser. Både store og små, brede og smale, rolige eller hurtige. Det noe uraktig ved de. En kraft i fossen forbi ord. Fossen forteller oss noe, eller minner oss på at den har rent slik i millioner av år. Vi der kun et øyeblikk i evigheten. For når vi borte, renner fossen enda, i tusenvis av år.
når det gjelder de ofte sjelesettende møtene med den fantastiske naturen man er omgitt av her i Skandinavia, er det fort gjort å ta denne naturen som en selvfølge. Spesielt ett aspekt er det rene vannet vi har tilgang på. Så hver gang jeg senker vannflaska ned i det krystallklare vannet på ei av viddene våre, eller i et skogstjern dypt inne i granskogen, og kjenner det friske vannet stille tørsten, blir jeg ydmyk og takknemlig. For den luksusen er ikke en selvfølge for andre friluftsmennesker rundt om i verden. Tvert imot. Ofte er det her en absolutt nødvendighet å rense alt av vann. Enten man skal bare drikke, eller lage mat, eller rett og slett vaske seg i ansiktet. Så lukk øynene dine når du kjenner vannet svale strupen på en varm sommerdag i fjellet. Du er nemlig privilegert. Ja, den tok jo på litt vandringen i går, selv om ikke den var den lengste. Det ble vel kanskje 1,2 mil noe sånn totalt å vandre, mens du fikk jo litt mer. Jeg fikk litt mer, men ja. Men vi var vel litt uheldige med vind. Vindretning og styrke, vel. Ja, det lå ikke til rette for det store røyebettet i går. Men nå har vi jo ikke hatt røyebett som i det store og hele av disse dagene vi har vært her nå, da. Så, og røya er jo værfisk, værsjuk fisk. En liten en, så jeg har til middag. Det blir digg. Så. Oi. Den var fin.
Og nå vi I gang med å steke røye. Jeg var heldig og fikk en 400 grams I går og en 400 grams I dag, så da blir det fileter på Håvard og fileter på meg, sammen med litt nudler og stek på bål selvfølgelig. Så det skal nytes. Det ser fin ut. Jeg har en god følelse av at dette kommer til å smake insane. Omgivelsene på Basecamp og hele situasjonen vi kom fra med en global pandemi gjorde at tempoet gikk betraktelig ned I forhold til hva det normalt ville ha vært på en sånn tur. Det å nyte omgivelsene og gi seg tid til å lande mentalt ble ubevisst viktigere enn å jage fisken og oppdagelsene. Og med en så utrolig fin Basecamp lå alt til rette for å la roa senke seg. Det mange galninger som venner, men han der tar jo kaka. Så campen helt innhyllet I tåke. Tenker få minutter igjen, så er vi helt innhyllet. Der kommer Paul, for vi har en timelapse gående der borte. Og nå bryter sola gjennom her også. Helt magisk. Dagene her på camp har gått sakte. Deilig sakte. Men likevel har opplevelsene vært nære, sterke og ikke minst nødvendige.
Tankene for resten av turen har måttet vike for akkurat disse opplevelsene. Men nå, dagen før vi skal ta fatt på resten av turen, kiler det i magen ved tanken på de mange milene på elv og vann som står foran oss. Ingen av oss kjenner elva vi skal følge tilbake til sivilisasjon, og spørsmålene er mange. Men før elva skal innbyes, skal vi innom et spennende vann. La nye eventyr komme. Vi er klar. Har det kommet noe elv før? Eller lite vann? Det kommer ned en bekk der. Jeg sto og fisket der 2 år siden. Et bittelite bekkefar. For et landskap, for en padling! Ja, Hæ? ja vi er jævlig heldige med alt av padler. Siste 2 dagene har jo vært en drøm. Vi har liten bris på vei ut med sol og deler i skya. Du kan ikke be om noe bedre padlevær. Ikke blir det svette. Ikke er det myrt. Det er helt perfekt. Ja, det er helt perfekt. Du liker bare skli jo egentlig bortover. Jeg bruker jo ikke noe energi på det, vet du. Det ligger rundt. Men du, burde vi gå ut og rekke elva nå, eller? Padle som faen! Du sklei rett igjennom! Du sklei jo rett igjennom, du! Ja, jeg fikk han gikk. Jeg hørte han skrapa i bånda, da. Ja, fy faen, jeg er nesten nødt til å gå på land og sjekke bunnen, altså. Det er i hvert fall blitt kveld, og vi er på flyttefots fra hovedcamp på... Nå er vi ytterende og har padlet et par små stryk nedover i vassdraget. Og har kommet til ytterenden. Og borti her så
renner elva ut, så vi kan kjenne et lite drag. Så det her blir spennende. Så nå skal vi padle så langt fram vi tør, og så skal vi rekognosere. Det er gåsehudfaktor det her. Kan vi trygt si at jeg har sett deg gå fra a moment to a moment de dagene vi har vært her inne, altså. Og det bare fortsetter. Jeg ser det på deg nå, og det er på en måte this is it. Her er jo så vilt. Ja, det er... Ja. Herfra ut så er det jo 8 mil av elv, og vi må jo først ned. Her er gåsehud over hele kroppen. Sandbanken her, da. Den hvite snøtunga ser ut som en liten munn. Holy shit. Epic shit. Her er mildt sagt en sjuende himmel. En liten bit av Sahara midt inne på vidda. Eller er det beachvolleyballsand? Helt utrolig. Sett. Reinsdyr.
forventer ikke mer av naturen enn det vi ser, hører og lukter. Likevel, en sjelden gang overvelder moder jord oss med sanseinntrykk som vi ikke har opplevd før. Så plutselig, når vi minst ventet det, åpenbarte det seg lysende, bølgende sanddyner rundt oss. Midt inne på en gold vidde i nord. Den fineste ørkensand, der hvert skritt vi tok føltes fløyelsmykt. Sanda vil ikke huske våre fotavtrykk, men minnet om sanden er merket i sjela vår for alltid. Ja, 2 år siden så gikk Simon og jeg noen mil unna her og oppover en dal, så vi et lite vann kastet inn i en sive ved siden av elva da. Og det ser ut som historien gjentar seg. Her ligger et vann, her er et bitte lite elv ned til hovedvannet. Det er egentlig sakteflytende elv, en lobbal. Og så kom vi inn hit til den pytta her. Oi, det er jo pytt og pytt. Nydelig. Ja, to på rappen da. Det er lettere at du tar den egentlig bakfra, men jeg er for lang. Sklir ned. Den er pen. Den er jo faktisk pen, altså. Jeg tror ikke vi må ha filet til kvelds. Jeg tror vi gjør det.
bilde også. Boila. God morgen, buddy. God morgen. Kaffe har liksom blitt et slags tema da, på den turen her. Kaffe. Yes, vi er på pose 2. Oi, oi, oi. Wild blend. Skal du lukte? Om det er noe... Ecuador. Kanskje noe Nicaragua. Jordnøtter. Kan det være noe lær, litt sitrus? Det lukter fantastisk. Yes, du ass. Nydelig. En. Så er det Wild Blend det går i. Vær så god. Ah, takk. Takk, takk, takk. Smells very nice. Nydelig. Ja, det begynner å ta seg opp bygg, ass. Oi, oi, oi. Ja, det blir spennende. Få se om du synes det er spennende så da. Får bare beklage at det revna litt i innpakningen her på tur. Dæven. Turgave. En liten turgave. Det er kompisen sin det, som gir turkompisen sin mer vekt, mer å bære på. Ja, jeg tenkte jeg måtte utjevne oddsa litt da, siden du er så mye bedre form enn meg. Ja, nå ja. Det var hyggelig, men da river vi den opp. Oi, oi, oi.
Tror jeg heller begynner på den, jeg, altså. Hjertelig takk, buddy. Vær så god. Håper du drikker en. Å, se smårøyene. Går vi stien foran oss. Ja. Faen, skulle gjerne ha filmet det der, altså. Fy faen. Det er de nye generasjonene svømmer rett forbi. Det er ikke noe rart de større fiskene går langs land her, altså. De kan bare kaste seg inn og ta seg en betta. Åh, Jesus. Ja. Så du den? Se, han sklei ned dypt til venstre. Rett der. Åh, satan! Åh, fy faen! Så du den? Den er svær, ass. Oh my god! Den er jo huge. Åh! Det der er jo huge. Oh my god. Den er svær, ass. Åh, shit, pommes frites. Så den snudde. Åh, fy faen. Holy smoke. Åh, shit, pommes frites. Oi. Så godt har jeg aldri sett en fisk før. Flere ganger han har vært og terget med nå. Ja, det der var såpass size at du må være klar for Ragnarok hvis den der tar i oss. Bremsen ned. Guri. Å, den er fin! Nå kan du bare stramme, tror jeg. Og så legger du den bare oppi hoven min. Bare legg den oppi. Forsiktig, bare. Ja da. Woohoo! Joho! Her. Å, fytte grisen. Oi. Nice. Nydelig, ass. Å, dæven. Den var rød og fin. Grattis! Takk. Ja, det var en søt røding. Å, du er fin!
Vad söt, va? Vad söt. Woo! Gjør du sånn hvis man tar til innmaten? Bare husk også å skylle fisken etterpå. Sant? I tilfelle det kommer kontakt mellom innmat og kjøttet. Yes. Det er klart for herremåltidet. Ja. Vårt første herremåltid. Ja, vi har jo spist godt på turen, men nå er det storeslem. Fiske var jo så utrolig bra i dag. Det var ikke gærent. Nei. Og pluss at vi hadde litt fra i går. Det var ikke gærent i går heller, for din del. Nei. Det var helt vanvittig. Kjempemoro. Så da er det trekk dere røye. Chipotle, ris, veggies. Og så drar jo han turkompis her fram den luringen. I alle verden, ass. Snakk om fete greier. Reserva 2015. Den brende tangen Reserva 2015. Grattis. Grattis selv. En fantastisk idé. For sånn det startet, ikke det? Sånn startet det. Goosebumps. Så utrolig deilig. Og så fortjent, da, gitt. Bæring, dobbel bæring i går, og traska i dag, fiska lagt inn innsats. Så Stå der. ja. Skål. Den brente tangereserva, Brende tange. 2015, Yes. med mygg. Med mygg. Jeg er bare nødt til å gjøre sånn her, altså. Ja, sånn passe. Så du har bært vin, ja. Steik. For en tulling. Neimen, det er jo... Her var sikkert ikke noe godt. Skal vi se da. 1 dømming. 2 dømminger. Nei, det er ikke så ille. Herre. Bare å ete. Og den var nice. Se på de kulpene oppover der, da. Det er jo klart det står fisk her, vet du. Men det er bare så synd at vi skal andre veien. Og nedover der ser det ikke ut som det er noen kulper. Det her ser jo lovende ut for en natt, Håvard. Det ser bra ut. Jeg synes det ser nydelig ut, det. Og elva rett ved. Herlig.
klar for bæring 2. Så drar vi på. Den andre bæring er unnagjort, og nå er det ned til camp, som ble satt opp på første bæring. Og det er jo en drømmecamp, vet du. Vel blåst, Håvard. Da er vi i gang med dag 2. Nydelig frokost. Lett bris. Holdt mygga unna til frokosten. God kaffe. Salon Håvard. Final. Småting som skal på plass. Kameraer. Jeg er ferdig pakka. Det ser sånn ut. Oi. Her er det bare å krype til korset. Stiv strøm. Ai. Det var gøy så lenge det varte. Det er mer slitsomt enn det er gøy. Da er vi cirka en time inn i vandringa i elva. Og det går som bare det. Vi gjør unna godt med distanse kontra å gå på land og bære 2 ganger. Fine strømforhold. Ikke for stri strøm, så vi kan håndtere packraftene nedover hele veien. Så Kipara-raftene, de foreløpig viser seg å være skikket for denne type ekspedisjon.
jeg bruke den? Ja, det viser seg det. Hold igjen. Nå slipp. Nei, Forbi neste år, eller går det bra? den klarer jeg. Ok, kutt. Jeg skal ikke si kutt. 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 Vi har jo en Francis Ford Coppola her. Kutt. Å, steike. Hva du sier, Harald Svarts? Kutt, sa kirurgen. En repp av mange på utstyr. Det begynte vel med at jeg knakk stanga mi og fiksa den. Og så røyk klokkereima mi på Seikon. Så fiksa jeg den. Så er det vel Håvard sin tur til å lappe litt på baderen. Ja, vi får jo litt medfart i denne type elv, ja. Så det er ikke greit å patche opp litt. Jeg får ta min bunn på neste. God dag. Hit, men ikke lenger. Oi, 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 oi. Ja, der blir det bra stopp.
Det klippet her heter Et lite hjørne av villmark. Det så pent. Hei. Ja, jeg tror vi går i land før vi starter med noe greier der. Ja, jeg tror jeg går i land på den siden egentlig. Ja. «60 degrees». Adventures. Nå padlet vi det strekket som I hvert fall jeg har drømt om å padle da. 1,5 time helt stille. Rolig vann, dype kulper, slakke svinger gjennom terrenget. Terapi. Og så kommer vi hit. Til den sletta her. For begge ble padlingen av denne delen av elva en opplevelse som satte varige spor I sjela. Her smeltet mann og packraft sammen på en glassklar elv I et stykke urørt natur. Vi skal tilbake hit, tenkte vi begge.
Ja, vi har jo allerede kjørt en runde på raften med patching, men det gikk av i går i elva med lining. Det er så steinete og grunt. Så nå har vi prøvd oss på en ny runde. Så måtte det en ny runde her. Med patching på vadebuksa. Så får vi se om vi holder oss tørr i dag. Vi har jo hatt flere uhell også. Det er nærmest uunngåelig på sånne turer det at det skjer ting med utstyr, og vi har allerede hatt et lite hull i en packraft under. Vi har hatt en knekt stang og noen andre småtterier. Og nå, ja, nesten så takka mine 8-9 år gamle billigbadere, kan man si da. Det merket her er. Nå har den spjæra og litt bak, mens venstre har fått krokodillemunn, og fronten har fått gjeddemunn. Så her må jeg bare, ja, prøve å få berga stumpene, så jeg kan fortsette å gå i elva hvis det blir mer lining, og det regner med at det blir. Da var første skoen gjort unna, og det blir quick fix, altså. Det er ikke noe... Man tager hva man haver. Essensielt med på tur, for min del i hvert fall, det er noen korte strips og noen litt lengre strips. Ekstra reimer og noen klips. Elektrikerteip. Og gode gamle Leatherman da. Så da ble det en strips under skoen, rundt opp foran. Så blir det en reimløsning bak. Så får det duge.
Jag blir att bromsa lite, köra lite sakta så ni får akta dig. Jag är 52 år så jag kan inte hålla på sån här med galskap. Oj då! Det gick bra tror jag. Ja. Jag fick rätten kört sig ja. Bra, tror jeg. Det her var en perle av de sjeldne. 3 os. Elva deler seg. 3 os. Og renner inn i denne kulpen. Og så bare flod. Fy faen.
vaderne dine og vadebukser innenfor døra i lokalen. Mine? Ja. Åja, så jeg hadde mine ute? Ja, hvis døra di står vidåpen. Oi, shit. Ok. Får håpe at det gikk bra, da. Er det helt lekker, eller? Er det ikke det? Jo, det er det. Skjakk, ja. Det er såpass. Du står der ute i Crocs og karabiner og... Nå lugnet det seg ned akkurat når du kjørte ut kameraen. Ja, det er ikke akkurat lungt, da. Det lugnet ned seg nå. Hvorfor lugner det ned seg nå når vi skal kjøre kameraen på? Slutt. Takk på det stedet. Ja, vi mistet jo all dramatikken! Jo, vi er direkte inne her fra svensk fjernsyn. Det er regn. Två flugfiskare har jag observerat på andra sidan av vattnet. Vad fan gör de där nu med Kristin Kuling och flugorfiskor? Det är fan ett avsnitt. I det her regnværet går det ikke an å fiske tørt. Nej! Nei, det er min tur. Du slo av min... jeg bytta her. Så slo du. Skål. Skål. Ja, ja, ja. Og sånn her har vi holdt på i hvert fall 10 dager. Du bare holder igjen. Når jeg sier stopp, så stopper du, ikke sant? Så holder du når jeg sier stopp. Når jeg sier gå, så går du. Gå. Slipp. Takk. Takk. Neste dag da. Skal jeg ut den nå?
Ja, du har hjulpet med din. Den var ikke så ille som jeg trodde, men jeg ville ikke at den skulle smelle inn i noen steiner eller noe sånt, for det er jævlig fart her. Skal jeg legge min inn i stilla, så skal vi ta din? Kan ikke vi bare gjøre det? Jeg går dit og liner inn, og så gjør du deg klar med din, så kommer jeg. Himmelen speiler seg I vannet. Det er akkurat som du padler på himmelen. Hvis du bare tar et par tak og glir sammen, så glir på skyene. Koselig på tur, altså. Ja, fine gjør. Ja. Hva tenker de? Deilig å ligge midt på vannet her og kjenne bølgene skvulpe. Ja, det er deilig. Men forresten, jeg kjenner at jeg gidder faen ikke på det mer, altså. Ja vel. Det er slik å forstå at vi kan gå her. Jesus. Åh. Se gutta. Hvis det er sånn at vi kan bare gå, spasere til puben, så blir jo det meget bra. I dag er det 18. juli, og 6. juli, 12 dager siden, startet vi langt inn i horisonten her et sted. Nå er vi på siste camp, og eventyret er straks over. Men først skal vi kose oss med et godt måltid. Og nok en gang har vi fått oss en
høvelig fin camp. Om dog kanskje den mest intime så langt. Så tett har vi ikke vært før, men det går fint. At vi nå har gjennomført, så tenker jeg at da Satan! Viddas edleste bobler. Hei gutta og boys. Fy faen. Skal du få den ære av å, siden du er så god på sånt, å poppe. Du er helt rå, ass. Takk. Bare hyggelig. Ja, gratulerer med gjennomført 2 ukers mini-ekspedisjon med alt som har skjedd. Det har vært helt drøy tur, altså. Takk i like måte. Det har vært et eventyr. Ja, det har det. Vi kunne ha, ja, sitte her og ramse opp sikkert en time med høydepunkter og vel så det. Og mange minner kommer som ting vi har fortrengt eller glemt, eller kommer nok til å poppe opp. Skål!